Mens reklamebransjen har 30 sekunder på å formidle sitt budskap, tar vi raske menn hele verdenshistorien på 5 minutter. Begynnelsen. På et eller annet tidspunkt sier Gud: «Bli lys!» Og sånn blir det. Gud er det kreative hjørnet og skaper dinosaurene. Før han like kreativt får det til å forsvinne. Menneske. En til da ukjent oppfinner Darwin. Hei! Finner opp menneske. Hei. I det neste årtusenet skal mennesket gjennom en rekke tider. Steinalder, bronsealder, jernalder. Flemmer opp i vår egen gullalder. Oldtid. Gud presenterer verdenshistoriens første kjendis. Illusjonisten Moses. Han blir umåtelig populær og blir datidens første rikssynser. Du skal ikke stjele. Jesu tid. Gud lanserer sin nye stjerne. Jesus Christ. Bare 33 år gammel dør Jesus. Bare 3 dager etter lever Jesus. Et kvarter senere blir Jesus borte. For all verden. Dette medførte en voldsom skrivekløe hos evangelistene. Gikk på vannet. Romerike. Det var nå duket for Romerikes ekspansjon, og stadig flere veier førte nå til Rom. Unnskyld, kan du vise meg veien til Rom? Ja, det er den veien. Kan du vise meg veien til Rom? Ja, det er den veien da. Det er den veien, ok. Ja, okay, okay, hei. Middelalderen. Verden er helt middels. Så for å skape liv og røre finner Mohammed opp islam. Du må ikke spise gris. Marco Polo. Hei. Gå for å finne Kina. Vel fremme mødre av eventyren. Thor Heyerdahl. Hello! I've just arrived in my fantastic boat, Kon-Tiki 5. Marco Polo inspirerer også en annen nordmann, Leif Eriksson. Leifur! Som oppdager Amerika. Hurra! Ur! I Amerika treffer han en ikke ukjent oppdageren, Thor Heyerdahl. Hello! I've just arrived in my fantastic boat. I vikingtiden. I nord bestemmer befolkningen seg for å bli vikinger. Åh, hei! På dagtid plunder og herjer de mens de på kveldstid drikker mjød og voldtar syr og treller. Åh, hei! Norge. Her hjemme blir det plutselig populært å være konge. Konge! Harald Hårfagre samler Norge til et rike. Hurra! Olav den Hellige lar seg drepe på Stiklestad. Da! Mens en ukjent nordmann presenterer sine store planer. Hei, jeg finner opp verdens beste by, Oslo. Jeg har noen planer for en hoppbakke, en spikersup og et velutviklet transmiljø. Som sagt, så er gjort. Kongerik i Norge får i midlertid en brå slutt med boken. Det kom et skip til Bjørgvin i 1349. Boken beskrev en fryktelig pest. Svartedauen. Unionstid. Selv om det nesten ikke var folk igjen i Norge etter. Svartedauen. Ønsket både Sverige og Danmark å overta landet. Jeg vil ha Norge. Ikke fan, men skinn, sex, papir. Helvete! Amerika! Columbus! Hey. Oppdager at Amerika allerede er oppdaget. Han blir lang i masken når han finner et skilt. Eddur, beddur, jeg være førstur. Hilsen Leifur. På et annet skilt står det: Hello! I'm just around in my friend. Den franske revolusjon. Det opplyste folk i Europa er ikke fornøyd med brød de får og lager en revolusjon. Do you hear the people sing? Omtrent samtidig får musikalen en miserabel premiere. Vel for fine kritikker. Hurra! Napoleon merker seg folkets misnøye. Vive la France! Han gir navn til en kake og dør i eksil. Åh! Oh. Utvandringen. Frihetsstaten i USA står ferdig. Utvandringen begynner, og den siste mohikaner takker for seg. Hjemme i Norge samler Asbjørnsen og Mo på eventyr. Asbjørnsen, hva vi skal kalle de tre for? Per, Pål og Odd Askeland. Skal ikke prøve med Espen da? Jo, det var mye bedre. 1814 får Norge på plass en grunnlov. Hurra! Danmark er nå lei av Norge, og i Sverige en ny sjanse. Jeg vil ikke ha Norge! Nå skal vi se. Stim, sex, papir. Helvete! Omtrent hele verden er nå oppdaget med nordmann Roald Amundsen. Hei! Vet rådet oppdager. Sydpolkar, kom igjen! Amundsen setter av sted, men vel fremme møter han en annen nordmann. Hello! I'm just around in my fantastic... Unionsoppløsningen. I 1905 er Norge nå lei av Sverige og utfordrer til kamp. Steinsaks, hurra! Helvete! Andre verdenskrig. Østerrike lite fra Tyskland finner opp... Du glemte en krig.
Første verdenskrig. Pang! Andre verdenskrig. Østerrike eller Hitler fra Tyskland finner opp nazismen. Hei! Som er bakgrunn for fem svarte år. I find out. This is from the Gestapo. Is there anyone here? Nei, det ikke noen her. Du kan bare gå videre. Ok, jeg vil si. I 1945 går lyset på igjen, og det er Norge i rødt, hvitt og blått. Tjo, hei! 1950. På jorden spiller USA og Sovjetunionen uavgjort i den kalde krigen. Saks, saks, saks. Kampen fortsetter i midlertid i verdensrommet når russerne sjokkerer alle med å sende opp raketten Sputnik. Brasjøsignos, bro, Johanne! For deretter å sende opp hunden Laika. Før amerikanerne på overtid takker for følge og sender en mann til månen. A small step for me! A giant leap for mankind! Rakk Neil Armstrong akkurat å si før han møtte... Hello! I'm just a really my fantastic boy! I don't know... Tor, nå er det vår tid! Vår tid! Ok. Ja. Vår tid! Nå følger en rekke kriger. Koreakrigen, Vietnamkrigen, Falklandskrigen og Golfkrigen. Norge blir en oljenasjon. Hurra! Diskuterer EU-medlemskap. Nei! Raske menn blir født. Hei! Diskuterer EU-medlemskap. Nei! Arrangerer OL på Lillehammer. Hello! Welcome to Lillehammer! I'm just a rally, my fantastic boy! Slutt! Diskuterer EU-medlemskap. Nei! Thor Heyerdahl dør. Hello! Den 5 minutter lange verdenshistorien er ferdig, og Gud sier... Bli møtt! Tusen takk for oss!